double Dreamliners. Ja, der da. Double Dreamliners. Mm-hmm. Sa den? To Dreamliners fra Norwegian. Vi skal alle vel hjem. Velkommen hjem til Norge Oslo Lufthavn. Kom igjen straks til Oslo over 4, altså 16. Vi må be om at alle besettene er fastspent. Denne lysskiltet som markerer settebeltet er tent. Og flymaskinen er i bevegelse. Du må også be om at man ikke setter ut med bagasje i utgangen. Når dere nå siden forlater oss, ta også en ekstra titt i stolrommet foran dere. Gjør det allerede nå. Vi skal gå inn til vår parkeringsplass. Her kommer det fly til! Det har vært hyggelig å ha dere som gjester denne formiddagen og litt utover ettermiddagen. Og også at dere har hatt en fin ferie nede på Kreta. Og at vi, Thomas Kjøkkerheim, også forventer å komme tilbake på oss med skolen og det som er ute på en ferietur. Takk for nå, ønsker alle vel hjem. Så er det en del av dere som er ute med små barn, som da har fått utlevert et ekstra belte og vest. Med det å forlate flyet, så vil jeg at det ligger belte og vest i stedet mot min tanke. Dødstilling av assistanse henter av til få beskjed, så er det å stanse ut av flyet. Hei, tenk om det er flyet som gir i flere med i Molde, mamma. Ja, det er det der. Ser du det, pappa? Den var det jeg flyet med. Var det sås, eller? Jep. Startmanians flyet. Her kommer den til! Ja, vi skal på gate 49. Cabin crew, this is outdoors.